Men hvordan det å være et så offentlig par som dere da? Jo, jeg slettet Jodel første dagen. Fordi det det jeg sier da, som jeg sier at vi har holdt på en stund. Og vi møttes jo første gang sånn, første gang i januar, ikke sant? Så begynte liksom folk sånn, åh ja, men jeg så han Erik kysset noen i februar, og jeg så Isabel holdt hånd med han i mars, ikke sant? Sånn. Men da var vi ikke sammen, og det bare sånn, det ikke noe vits at, jeg skal si, at vi skal sitte og lese de tingene der, når du på en måte, så jeg føler at så lenge du holder deg unna sånn Jodel, rykter og sånne ting, og du tar alt med noen klippes alt, så er det greit. Jeg føler at det er liksom sånn, det er en sånn forlengelse av å være liksom sinnssyk i hodet hvis du går og skriver sånn, jeg så han Erik var ute i dag og dro de, så er det sånn. Alle spekulasjonene. Ja, og så liksom så vet jo både jeg og hun at jeg var i Drammen hos søstra mi, eller at jeg var med hun, ikke sant, eller sånne ting, så så det er jo ganske jævlig også. Det er greit at folk mener noen ting, fordi liksom, jeg hadde ikke tjent noen penger hvis ingen brydde seg om meg, ikke sant? Men samtidig så er det litt sånn, jeg prøver ikke å finne på ting i hvert fall.